Absoluttverdi. Dette illustrerer absoluttverdi. Å ta absoluttverdien av et tall betyr å fjerne fortegnet fra tallet. Absoluttverdien av minus 3 er 3, og absoluttverdien av 3 er tallet 3 selv. Det vil si absoluttverdien er alltid positivt eller null. Definisjon: absoluttverdien av et tall A, av et reelt tall A, er definert som absoluttverdien av A, det er A dersom A-en er større eller lik null, eller minus A dersom A-en er negativ. Eksempel: absoluttverdi. Absoluttverdien av minus 17 er 17. Absoluttverdien av 0 er 0. Absoluttverdien av 145 er 145 selv. Tegn opp punktene xy som oppfyller ligninga y lik absoluttverdien av 2x minus 3. Løsning. Vi må finne nullpunktene til uttrykket i absoluttverdien i ligninga ovenfor denne. Da setter vi 2x minus 3 lik 0, og vi skal snart forklare hvorfor vi trenger den absoluttverdien nullpunktene. Det blir klart ganske snart. Så løser vi med hensyn på x alene. Flytter da 3-en over og får 2x lik 3. Og deretter så bare deler vi på 2 på begge sider. Stryk den mot den, og vi står igjen altså bare med x alene på venstre sida, som er da lik 3 halve. Dermed har vi at uttrykket er negativt når x er mindre enn 3 halve, og positivt eller 0 når x er større enn lik 3 halve. Da har vi dette uttrykket, som er 2x minus 3, det er altså 2x minus 3 med positivt fortegn når x er større eller lik 3 halve, for da er dette positivt. Mens det er minus det samme uttrykket når x er mindre enn 3 halve. Så dette er grunnen til at vi måtte finne nullpunkter, for nullpunktet 3 halve er det som skiller når dette er positivt og når dette er negativt. Og når det er negativt, så tar vi et ekstra fortegn foran, slik at negativt og negativt blir positivt. Altså, det her skal alltid være positivt, og det er sånn det her er, det her er alltid positivt, sånn vi har ordnet det nå. Figuren nedenfor, altså den her, viser at absoluttverdien er alltid positiv og symmetrisk rundt nullpunktet, som i vårt tilfelle her, er altså C1 om de vil, lik 3 halve. Dette er plotting av ligninga y lik absoluttverdien av 2x minus 3. Altid positivt. Og dette kaller vi da en splittet fortegn, eller delt forskrift. Eksempel: absoluttverdi. Dersom vi først kvadrerer et tall, for eksempel minus 3 opphøyd i andre, og legger merke til parentesene her, og deretter tar kvadratroten, så får vi faktisk absoluttverdien av tallet. Altså, hvis vi først tar opp minus 3 oppe de andre, og så kvadratrota, da får vi tallet selv. Og det er jo fordi at minus 3 i andre er minus 3 gange minus 3, og det er minus til minus til pluss 9. Og så tar vi kvadratrota av 9, det er da 3. Med andre ord, det vi også kan se på, det er da at kvadratrota og i andre, det er inverse operasjoner. Dette gjelder uansett om tallet er negativt eller positivt. For hvis vi nå tar 3 i andre, og så deretter kvadratrota, så får vi tilbake tallet selv. Det kan vi også huske på, siden kvadratrota kan også skrives som en potens, nemlig opphøyd i en halv. Og da ser vi at kvadratrota av 3 i andre, er da opphøyd i en halv, 3 i andre, og da ser vi at en toeren der og en toeren der kan strykes, og vi står igjen bare med 3 i første,
som er 3. Så det er forklaringen til denne. Med andre ord, vi har altså at det gjelder uansett om det er negativt eller positivt, hvis vi først tar og kvadrerer, og deretter tar kvadratrota, så får vi absolutt verdien. Og dette er et generelt faktum som vi nå ønsker å formulere i en setning. Setning. For et hvert reelt tall A, så gjelder at kvadratrota av kvadratet er absoluttverdien av tallet x, uansett om a er positiv eller negativ. Det så vi for de to foregående eksemplene. Så den konklusjonen formulerer vi i en setning. Eksempel, absoluttverdi. Løs ligningen. Absoluttverdien av x i andre minus 4 pluss 2x pluss 1 lik 0. Løsning. Vi må først fjerne absoluttegnet ved å finne verdien for uttrykkene, hvor uttrykkene x i andre pluss 1 når det er positivt og når det er negativt. Altså, vi må se på det uttrykket der når det er positivt og når det er negativt. For å gjøre dette så bruker vi faktorisering og fortegnsskjema atter en gang. Og vi bruker konjugatsetninga, nemlig at x i andre minus 4 er x minus 2, x pluss 2. Den konjugatsetninga som vi nå har brukt, har jeg lyst til at dere skal ha i hodet, selv om dere egentlig ikke trenger å huske på noe, så er det lurt å ha den der i hodet, eller alternativt, dere kan slå opp i kompendiet. Og legg også merke til det at det er det som står inni absoluttverdien her, vi nå tar en nærmere kikk på. Altså, vi har x i andre lik x minus 2 ganger x pluss 2, som er konjugatsetninga. Og det viser at uttrykket har faktorene x pluss 2, f1, og f2 er x minus 2. Dermed så kan vi sette opp et fortegnsskjema for faktorene. Da ser vi at vi har det ene nullpunktet og det andre nullpunktet. Så tar vi den ene faktoren, x pluss 2. Den er positivt for alle x større enn minus 1. Og den er negativt for alle x mindre enn minus 2. Og faktor 2, den er positivt for alle x større enn 2. Og den er negativt for alle x mindre enn minus 2. Da har vi disse to faktorene. Så ser vi produktet av de to foregående faktorene, altså både x pluss 1 og x minus 1 samtidig. Her så vi dem på dem individuelt sett, mens nå ser vi på produktet av dem. Og minus ganger minus, det gir pluss. Og pluss og minus, det som produkt, det gir da totalt negativt. Og pluss ganger pluss blir fortsatt pluss. Da har vi satt opp et fortegnsskjema. Og da ser vi at det er i dette området, og i dette området, uttrykket vårt, det her, er positivt. Så da ser vi fra fortegnsskjemaet at absoluttverdien av x i andre, det er da x i andre minus 4, når vi er i dette området, x er mindre lik minus 2, eller i dette området, x er større enn lik 2. Da er denne positiv. Eller hvis vi er i dette området her, som er altså at x ligger mellom minus 2 og 2, da må vi legge til en ekstra minus her, slik at det negative og negative blir totalt pluss. Så både den i dette intervallet er positivt, og både den i dette intervallet er også positivt, siden vi la til den ekstra minusen der. Vi får dermed to forskjellige ligninger som må løses. Ligning 1 er når vi ser på dette intervallet, altså når vi ser på det området der de er positive, altså i dette og dette området. La oss starte med det først. Da har vi at dette er positivt, og da kan vi bare løse den ligningen her på vanlig måte.
uten absolutt verditegn. Da har vi restrikterer vi oss til dette intervallet. Så tar vi i neste omgang, så ser vi på dette intervallet her, som er altså at x ligger mellom minus 2 og 2. Da må vi huske på at vi har det ekstra fortegnet her nå, som gjør at vi får minus x i andre minus 4. Og da må vi løse denne ligningen. Og vi har da restriksjonene at vi er innenfor dette intervallet. Så vi da splitter opp ligningen, som sagt, i to intervall. Det er to separate andregangsligninger som vi løser hver for seg ved hjelp av ABC-formelen. Ja, som sagt, dette er to separate løsninger, andregradsligninger, som vi løser ved ABC. Og den første ligningen, som er det her, da løser vi den ved å slå sammen minus 1 og minus 4 og 1, som blir minus 3. Så bruker vi ABC-formelen på det. Og da husker vi at dette var ligningene for en andregradsløsning, nullpunktene for en andregradspolynom. Så i vårt tilfelle så får vi da at a er lik 1, og vi får at b er lik 2, og vi får at c er lik minus 3. Og det her, ABC her nå, a, b og c, der minusen skal være med i c-en, setter vi det inn her og får dette uttrykket, minus 2, minus 2 i andre, minus 4 ganger 1 ganger minus 3, for det er C1. Deler på 2 ganger A, og A'en er 1. Da får vi minus 2 minus 4 halve, som gir minus 3. Og da må vi sjekke om minus 3 er innenfor det intervallet her, og det er det. Så det der er en løsning. Deretter tar vi C2, og det er akkurat det samme, bare at vi har pluss her i stedet for minus. Så vi får nøyaktig det samme, nemlig pluss her i stedet for minus, og da får vi her nå 1. Så må vi igjen sjekke om C1 da, like 1, ligger det innenfor intervallet her, som vi må begrense oss til, og svaret er nei, så derfor er dette ikke en løsning. Så det andre intervallet, da ser vi når x ligger mellom minus 2 og 2. Da var det denne andregradsligningen vi skal løse, og la oss nå løse opp parentesene ved at minusen går inn der, og vi får minus x i andre, og minus og minus gir pluss 4. Og da er det pluss 4 pluss 1 blir totalt 5. Og så har vi altså en 2x der og en 2x der. Og i dette tilfellet så er a'en lik minus 1, b'en lik 1, 2, og c'en lik 5 i dette tilfellet. Og da bruker vi igjen ABC-formelen for å finne nullpunktene. ABC-formelen var igjen da, disse ligningene. Sett det inn, så får vi at b'en vår i vårt tilfelle var jo lik 2. Så da setter vi inn det, 2 her nå, minus 2. Så det er b i andre, minus 4 ganger a, som er minus 1, ganger c, som er 5, ganger 2 ganger a, og igjen da så er a'en lik minus 1. Sett inn her og får minus 2 minus kvadratrot av 24, som også skal skrives på denne formen. Og da sjekker vi om minus 1 minus kvadratrot av 2 ligger det innenfor intervallet, og ja, det gjør det. Du kan gjerne konvertere det her til desimaltall for å overbevise det om det, hvis du vil, og det gjør du på kalkulator. Så dette, denne løsningen ligger innenfor intervallet som vi må begrense oss til. Tilsvarende så løser vi nå C2, og eneste forskjellen her er at vi har en pluss der i stedet for minus. Så det betyr at vi får en pluss der i stedet for minus, og da får vi altså pluss der i stedet for minus. Da må vi igjen sjekke om dette tallet ligger innenfor den begrensede intervallet vi nå restrikterer oss til å se på. Og svaret på det er nei. Og det kan du igjen gjøre ved å bare konvertere det her til desimaltall via en kalkulator, og sjekke om det ligger innenfor mellom minus 2 og 2.
og det gjør det ikke, så dette er ikke noen løsning faktisk. Dermed, løsningen er dermed gitt ved x lik minus 3 eller x lik 1 minus kvadratrotet av 6, som gir løsningsmengden, som er da lik mengdesymbol minus 3, eller den andre løsningen, som er altså 1 minus kvadratrotet av 6. Så dette her er altså løsningsmengden til absoluttverdiligningen vår, som vi løste, og vi brukte altså fortegnskjema for å løse dette her.